있어요. 고맙습니다. Man ska förstå. Ska vi se. Är det torrt. Så här då. Ja. Ska vi se. Den var inte dum, ass. Du kan inte somle sån, Mort. Nej. Men det var då en fin genomföring. Det var litt sikkert da. Du får slå sammen med Olav. Han skulle under dette min her. Vi kaster opp, vi skal gå 2-3 en brett. Du løper jo. Du har en fall. Jeg kaster deg gull og alt. Det er gøy at du måler seg selv mot 4.500 andre. Er jeg misforstått på det? Er det noen konkurranse? Nei, nei, nei. Nå er det bare å svin! Det er jo ikke godt sånn da. Ikke feil da.
21. Stans.